Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Trouble in Mineville. Det har jeg vel aldri spilt på kanalen før. Skal vi se, den joiner vi. Sånn, takk. Trouble in Mineville er basert på Trouble in Terrorist Town. Terrorist Town, ja. Terrorist Town, som er fra Garry's Mod, eller G-Mod om du vil. Handler om at du skal finne hvem som er traders og hvem som er innocent. Basically, eller du skal egentlig... Er du innocent, så skal du finne traderne og drepe de. Er du traders, skal du drepe alle bortsett fra traderne, da. Jeg vet ikke enda hva jeg blir, fordi gamen har ikke startet. Nå er vi bare i lobbyen. Da er det litt sånn parkour-fun-stuff her. Du kan drive med, ikke sant? Det er veldig kult, ikke sant? Ja. Den suger jeg på, sånn 4 block jump. Er ikke lett. Men nå starter vi. Den siste er min, ok. Nå er det egentlig bare om å finne mest mulig loot, eller mest mulig. Du skal finne 2 sverd og en bue, da. Fordi det er det du kan ha. Men nå har jeg funnet alt det lootet som jeg kan ha. Og nå skal jeg vise dere en taktikk. Du kaster fra deg sverdet, for da kan du plukke opp på nytt. Men nå feilet jeg fordi han kom før jeg rakk å gjøre det. Da er det ikke bra, ikke sant? Da får jeg ikke gjort det. Men den kan jeg hjelpe. Sånn. Da får jeg et ekstra sverd, da. Det er egentlig best å gjøre på bua av pilene, for da får du ekstra piler. Men jeg tok ikke noe risk, for i tilfelle noen kommer og plukker opp alt sammen, da har du feilet, da. Ikke sant? Skal vi se, nå finner vi ut hva jeg blir for noe. Og da finner jeg ut hva jeg skal gjøre i denne gamen. You are a traitor. Da skal jeg drepe de som er innocent. Shit. De prøver å drepe meg. Ok. Jeg må liksom late som at jeg er innocent, jeg også. Ikke sant? Det er greia her nå. Fordi at jeg kan jo ikke bare drepe folk, sånn at jeg blir sett at jeg er trader. Da feiler jeg veldig. Du skjøt på meg! Skulle du ikke ha gjort det, ass? Når du skyter på meg, så dør du. Neida, jeg er trader, selvfølgelig. Det er 3 andre som også er det. Men folk må ikke få vite at jeg er trader, for da er jeg ille ute. Du må drepe det litt sånn i skjult. Du må liksom ha en grunn til å drepe det, da. Du må ikke dele det, men du burde ha. What the fuck? Nå slår man ned, hvorfor det? Du har ikke noe grunnlag på det. Det der er gøy. Ok, han er ikke etter meg lenger, ser det som. Ok. Pay attention. Ok. Jeg kan jo se hva alle sammen er siden jeg er trader. Det er egentlig litt kult å være trader, men du må tenke så veldig. Fordi du må ikke bli oppdaget av noen, faktisk. Og så er det også en trader tester. Og den vil jeg egentlig holde meg litt unna. Det er ikke så lur å være i nærheten av når du er en trader. Fordi den kan finne, den skanner etter om du er trader eller ikke, rett og slett. Og er du inne i den og den lyser, så er du ganske ille ute, da. Skal vi se. What the fuck? Nå er det meg og en annen som lever igjen. For her inne er trader-testeren. Den må jeg egentlig holde meg litt unna. Jeg må drepe dem på avstand, tror jeg. Fordi da har jeg litt lettere sjans. Her er det veldig mange som er... innocent. Litt for mange. Men det er en annen som er trader. Jeg vet ikke helt hvor han er, da. Da må jeg drepe nå. Min eneste sjanse. Kom igjen. Yes, jeg tok han. Ok. Jeg er ikke så flink på å være trader. Men shit, nå driver de der av slåss. Det er bare min fordel. Det må jeg utnytte, ikke sant? Han har jernsverd. Eller er han det? Ok, det var nesten så jeg ble oppdaget. Ok, han skrev kill_benator, skriver jeg. Fordi han liksom er traderen. Nei, nå fant han ut at jeg var trader. Så han må jo drepe, det er detektiven.
Han kan ingen se meg drepe, for da, da er du fucked da. Da er du så fucked. Det er helt sykt. Test Synex. Jeg tror de begynner å føle at jeg og Taco Del Paco. Nei, nå ble Taco Del Paco funnet. Jeg er den eneste traderen igjen, ja. Det er jo ikke helt heldig, da. Skytt, nå skytter han meg. Ok. Det var ikke forberedt på. Nei, faen, jeg tappte. Søren! Søren! Ok, det var nesten. Men jeg ser dere i neste runde. Skal vi se, no, ny bane. Ny bane. Anyone here called Hercules? Det var jo veldig rart å spørre om. Men I guess han er også litt rar, ikke sant? Så da er det jo ok å spørre om det. Oi, kom oss opp her. Jeg vil ikke være på den, det skipet der, for der er det kjedelig. Jeg vil egentlig finne nok, eller mest mulig kister. Slik at jeg kan få meg noe åpen, for nå har jeg faktisk ikke noe åpen. Jeg har bare en bue, og det er ikke bra nok. Jeg får jo ikke drept noen hvis det bare er bue. Må ha noe annet. Der er ingenting, vet du. Hvor kan vi dra og... Jeg trenger våpen. Please, give me våpen. Ok, hvis jeg blir trader nå, så er jeg i hvert fall lille ute. Men jeg tror jeg blir innocent. Nei, jeg blir trader. Søren nå. Men vi har jo også en egen trader-chat. Skal vi se. Til anyone... Oi, shit. Ligg unna. Hadde jeg hatt sveid, hadde jeg knust den. Men det hadde jeg ikke. Men jeg ser dere i neste runde. Åh, der er yndlingsbanen min. Den har jeg så mye bra minne fra. For første gang jeg spilte en banen her sånn, så ble jeg trader. Og da klarte jeg å drepe 6 stykk. Altså 6 innocents. Mens jeg var helt alene som trader. Alle sammen så meg. Jeg bare sto der med bua og skjøt alle sammen når de kom mot meg. Og det var så kult. Det var rett og slett dritkult. Så det er kanskje en av de beste minnene jeg har fra en banen her, altså. Veldig fra Trouble in a Mine Will. Holdt jeg på å si Terrorstone, men det er jo den som det er basert på. Ikke noe flere kister til Ludvig her. Ludvig trenger kister. Eller egentlig så trenger han bare det som er inni kistene. Jeg tror ikke jeg får noe mer kister. Men hva er det jeg blir for noe nå? Nå blir jeg vel innocent, regner jeg med. Yes, jeg blir innocent. Da er jeg uskyldig, da vet jeg ikke hvem som er traderen. Det er det som gjør det litt skummelt. Han kan vel liksom være trader han der. Det er litt sånn skummelt. Alle kan være traders. Alle her kan være traders, så jeg kan jo egentlig ikke stole på det kjeft. Så det jeg må gjøre er å gå til trader-testeren, for det er det tryggeste stedet for meg nå. Å løpe rundt der alene, det er kanskje det verste du gjør da. Ok. Men det hadde vært greit med en bue, føler han da. For jeg er mye bedre med bue enn det jeg er med sverd, sånn, egentlig. Hvertfall når du tenker på lang avstand og sånn. Da er det greit at du skyter før du... Sånn at du får skadet noen da. Shit. Hvorfor skader dere den? Nei, det er farlig. Ok, jeg kommer bort til trader-testeren, jeg. Kompasset viser deg veien til trader-testeren. Så om du ikke finner den, så... Bare følger du kompasset, noe som jeg pleier å gjøre. Så her skal det etter boka være tryggest. Men det er bare etter boka. Ikke sånn for reals. Jeg kan godt gå inn og ta trader-testeren nå, bare sånn for å ha gjort det. Men jeg tror jeg venter litt, siden det er så mange som skal inn her og vise at de er uskyldige. Vi alle vet at alle er traders. Jeg er den eneste som er innocent her. Nå står jeg at dere... Hvorfor slår han meg? Det var slemt. Det var slemt. Du slo meg. Jeg slo bare tilbake. Hei, rone nå. Rone nå. Rone løken nå. Åja, jeg kan komme opp her også. Nice. Ok. Nei, men er det til å si ingen av de som er... Du er så syk til trader. Stikk. Å, det er trader. Du ser det. Jeg er ikke sikker da, men... Det sto ikke noe. Jeg fikk ikke noe informasjon om hva det var.
Jeg mistet ikke noe karma, eller fikk noe karma. Det var rart. Det skal man egentlig få. Nå står det ikke hvor mye karma jeg har engang. Det er rart. Det er en jævel der oppe. Han tar vi, ass. Du er så syk, den trader, du. Var han innocent? Karma for killing the traitor. Ok, han var trader. Det er bra. Men etter du har drept noen, så burde du alltid ligge lavt. Siden da har du liksom drept noen, og da må du ligge lavt, sånn at ikke folk tror at du drepte noen som en trader, ikke sant? Brått så tror noen at jeg er en trader og dreper meg. Det er det som gjør det litt skummelt. Så nå må jeg nesten beskytte det drapet da, med at jeg tester. Fordi da vet folk at jeg har testet, jeg er ikke en trader, jeg gjorde det for moro skyld, alt jeg vil si. Darkman har jeg også litt lyst til å teste, ass. Darkman, test. Tester han ikke nå, så dreper jeg han. Han inno. Det var ikke han som sa. Dark is inno. He tried to kill me. You tried to shoot me. Test den. Gå og test. Kan du ikke bare teste, så blir vi ferdig med diskusjonen. Herregud. Dark. Can you test? Plocks. Ok. Da har jeg spørt på det peneste jeg bare... Peneste jeg kan, kan du bare si. Han går ikke inn. Det er liksom mistenkelig. Skal vi drepe han? Jeg fikk litt lyst til å drepe han. Oi, han flyper meg. Ok, nå tror jeg han flyper meg. Nå er det veldig mange her, så det kan gå... Oi. Du! Oi! Hvis du flyper meg nå, så må jeg drepe deg. Tror han der er tradere. Jeg skal flype han da. Etter han! Hanging from the clock, Tavo! Aimbot shit. Han var innocent. Merkelig. Det var bra at ikke jeg fikk last hit på han. Da hadde jeg blitt trukket i karma, som det heter. Men han virket veldig som trader også. For meg i hvert fall. Så litt sånn trader-aktig ut. Ikke at jeg vet hvordan tradere ser ut da. Oi! Du, slutt å følge etter meg. Hvis han følger etter meg bort hit, så er han en trader. Nei, ok, han er kanskje inn nå. Eller? Jeg holder meg litt unna han, jeg. 360. Ok, sånn. Han stakka. Det er bra. Vil ikke ha noe... Oi, han kommer etter meg, eller? Det der er ikke helt trygt, tror jeg. Ok, han prøver seg, eller? Ser litt sånn ut. Nei. Ligg unna. Nope. Stay away. Ok, hvis han kommer hit, så tar jeg han. Ok, det her er ikke trygt. Ok, shit. Ok, gå vekk. Takk. Takk Gud for det. Det der var ikke helt trygt, tror jeg. Det var rett før jeg døde der. Men detektivene har vi jo, så da er de utelukka. De er ikke traders, uansett. Eller er de? Neida, de kan ikke være traders, selvfølgelig. Jeg skal bare henge opp et kompass her. Trader tester! Det var så dritnice. Blir det bedre, blir det ikke, ass. Har... Dark har aldri testet. Kan ikke du teste Darkman? Jeg har veldig lyst til å drepe Darkman. Jeg tror han faktisk er en trader, ass. Darkman 64.
Can you test? Ja, han var faktisk innocent, ja. For nå er matchen over. Men da ser jeg deres siste runde, folkens. Ok, den banen her er på nytt. Ja, ok, det får gå. Han tar nok den siste, så da flyr jeg på den. Der, fikk vi lov. Nå fikk jeg en bue i hvert fall. Oi, han skal ha den. Nice, da fikk jeg et steinsverd. Da har jeg egentlig alt det jeg trenger. Du kan også få tak i Iron Sword også på disse banene. Men de er litt vanskeligere å få tak i. Fordi de ligger i Enderskister faktisk. Og de er litt sånn vanskeligere å komme til. Her på den banen her, så er den nye over den vannstrømmen der. Og den kan folk skru av, med andre ord. Så du kan faktisk dø der. Jeg kan godt ta en YOLO og prøve. Vi gjør det. Der er den. Shit, jeg kan ikke åpne den nå. Tror jeg må gjøre sånn, jeg. Nå fikk jeg den. Jeg ble detektiv. Da har jeg prøvd alle rollene i denne episoden også. Det er nice. Nå kan jeg egentlig bare komme opp. Nå har jeg det beste sverdet. Det er litt sånn risky å få tak i. Fordi folk kunne bare gjort sånn, så hadde jeg vært død. Da hadde vannstrømmen sluttet, ikke sant? Hvis folk slår på meg, så kan jeg... Nå har jeg retten til å drepe dem. Nå har jeg altså denne stikken. Den er ganske nice. Fordi den kan jeg gjøre litt sånn... destruktiv arbeid med. Eller hva du kan kalle det. Skal vi se. Hvem er som slår her nå? Dere får ikke lov til å slå i min landsby. Hva er det for noe? This button removes almost half of this island. This is one time use button. Only traders can use it. Ok, det hørtes ikke bra ut. Da holder jeg meg unna der, altså. For jeg vil ikke bli drept av å falle ned. Oi, det er en liten... litt skjulested under der også. Du, ligg unna meg. Jeg liker ikke når folk kommer så nærme, altså. Det er litt skummelt, faktisk. Men siden jeg er detektiv, så skal i hovedsak ikke folk drepe meg, da. Det er i hvert fall en grei ting. Her har folk prøvd å gå ned, ja. Mistenkelig trader shit. Du er detektiv. Hei, detektiv. You're my detective. I got the hands of this. Du skal ikke gi meg den. Nå har jeg to av styks. You want your stick back, so... Nice. Let's do some... Ok. Du skal ikke be folk om å teste, fordi her på den banen her sånn er det faktisk litt farlig å teste, fordi folk har bare... Ok, jeg vet at den personen her ikke er en trader. Det er bedre måte å teste om du er trader på, da. Trykke på den knappen. Eller? Nice. Hvis jeg går hit, liksom, så kan folk drepe meg. Men... Shit. Boom! Jeg bare skjøter pil, bare sånn advarselskudd, som det kalles. Men jeg tror ingen av de der nede er traders, fordi traderne pleier å være litt sånn for seg selv. Det er kanskje trader. Ser du på han? Oh shit, jeg skatt litt. Det er så sykt en trader, ass. Ligg unna. Trader av skum. Test. Vi ber noe om å teste vi. Ok, nå gikk den igjen. What? Really? Ok, han er tydeligvis innocent. Ok, da vet vi at han er innocent. Det er bra. Yes, jeg vet ikke om det er noen flere her oppe. Det må det jo være. Da bør jeg være veldig på vakt, fordi jeg som er her oppe er mest sannsynlig en trader. Her har vi mest sannsynlig en trader, ja. Det tror jeg, altså. Han er litt for keen på meg, ser du sånn? Ok. Du, ligg unna. Ligg unna. Du, ligg unna. Ligg unna. Jeg mener det. Jeg slår deg, altså. Hvis du følger rett meg bort her, så er det en trader. Yes, det er en trader, ass. Jeg tar ingen sjanse på han der. Det er mest sannsynlig traderen vår, det der, altså. Skal vi se. Jeg tror det.
Skal vi begynne med å teste? For da får vi svaret. Test. Ok. Hvis han sier noe mer enn det. Ja, gå og test da. Ok, følg etter meg til testeren. Vær så god. Det kan du godt få lov til. Wait. Dette her ikke helt riktig. Jeg visste det, ass. Jeg visste det så sykt. Det der var dumt, han. Jeg vant til det. Ok. Nice, men ja, dette har vært Trouble in Mineville. Det kan du spille på Hive. IP-en er i beskrivelsen. Og ha det bra! Så vi skal bo her. Fordi at det var... Hva ble egentlig fabulous på norsk?